Blir du sjalu? Ja, han blir litt sur for at hun egentlig nå ble jeg faktisk litt sur for at hun har fått buss med seg selv på. Velkommen til Celebrity Star Tour med deres guide Linnea Myhre. Gorgeous. Man går rett i på en måte. Skal jeg ta noen selfies, eller? Ja. Det er jævlig. Ta med dere greier inn. Nydelig farge, da. Ta med dere en brus, og så follow me. Velkommen inn i bussen. Har dere funnet noen til rette? Ja! Jeg har reist sjukt og blatt av. Hvis noen blir kvalme, meg selv inkludert, så jeg er tatt. Jeg er tatt. Vi skal gå i fotsporene til noen av Norges største kjendiser. Eller fotsporene. Julene, kan vi heller si. Nivå! Ok, da kjører vi da. Hey! I love history. Linnea, visste du man kan koble til selfie-stangen til mobilen, så man kan trykke på knappen her nede? Ja. Ja, ja, det er det som er selfie-stangen, ja. Sorry. Unnskyld. Nei, det her er det bare å ta bilder. Ja, ja. Jeg har god. Herregud, jeg har aldri hatt en selfie-stang. Det er det gøyeste jeg har vært på i hele mitt liv. Hun kjørte altså mellom 10 og 20 kilometer i timen ned trappa. Og det er ganske fort. Gønna ned. Gjort sånn. Ned. Det er jo helt sykt. Det er jo et stup på en måte. Da. Nå skal vi prøve da, å være en litt Eli sin bil i dag. Jeg gjør det først. Ja, men det er ganske fort, altså. Vegard, prøv. Ok, nå må du springe ned. Ok. Herregud. Fantastisk. At Eli ikke fikk kink på vei ned. Se om det er noen gardister her. Kanskje det er noen sjekket seg, sant? Hei, Martha. Jeg er utenfor. Fy faen, for en pony. Om få år, Vegard, så har du en sånn en utenfor VG. Å, fy faen, ja! Du bare jobber litt hardere jeg nå. Jeg som rir på Gard Steiro, på en måte. Ja. Jeg skal gå og spørre, har du sett Kompani Lauritzen? Nydelig våpen du har der, da. Er det noen som har ønsket å ta bilde med gardisten? Ja, jeg har lyst til det. Beklager dette, altså. Herregud! Det der er ikke sånn jeg driver med. Når jeg er såpass nær kongefamilien, så må jeg holde meg litt unna når dette sånne ting som dette skjer. Du blir så brydd. Ja, han var veldig hyggelig. Veldig søt. Tilbake i bussen. Da, folkens, da skal vi på norsk, og det skal vi på plassa. Yeah, ja. Plassa. Vi skal på plassa. Og det er her da altså Robbie Williams bodde og inviterte Lene og Aylar på nachspiel. Ah, så juicy. Suiten er jo sikkert øverst da, med det tråd, så du kan tenke deg på utsiktene her også, sant? Å, oh, fy faen. Men i hvert fall der satt de to jentene da, i ro og mak og ventet på at dagen skulle gry, sånn at de kunne komme seg ut uten å bli avslørt at de ikke egentlig hadde møtt Robbie Williams. Tusen av de ut her dagen etterpå på søndag. Men de fikk jo pressoppslag da, og det er jo på en måte seieren i det. Aldri gi opp. Aldri gi opp. Så de ble jo kjendiser tross alt, selv om det ble ikke noe ligging. Det er en solid del av norsk underholdningshistorie. Og så har vi også Oslo Spektrum. Mange artister som har opptredd her, med selv blant annet, i 2001. Det var en gang. Helt bandet Maybelline? Ja. Jævlig. Det som har skjedd her, da, som jeg tenker er det mest viktigste, mest ikoniske, er jo da Muir Craig stage-diva. Og ingen tok imot. Noen som har lyst til å melde seg frivillig for å hoppe fra noe, for å teste. Og prøve. Altså, men, før du gjør det, du må huske å få med, for du husker lyden av Muir Craig, ikke sant? Ja. Sånn, ja! Veldig bra! Mira! Nei, det blir litt for fløyt, det blir litt for fløyt. Ja, jeg er enig, jeg gjorde det ikke. Nå er vi oppe ved Torshov da, og der bor det en legende. Å, herregud. Ja, det er faktisk, det er Hasse. Dette er jo helt utrolig tilfeldig da. Altså,
Det går bra den dagen. Det går ekstremt bra. Skal du? Skal du ut med søpla? Jeg kaster søpla. Jeg har masse gullruter jeg må kaste. Så det er liksom... Gullruter jeg må kaste? Det er mye å gjøre for tiden. Vi er jo fans, gamle fans. Så blir det sesong 2, tweet for tweet, sesong 2. Fått en del tilbud. Sist så var det vel fra Amazon Prime, som ville lage sesong i USA, med meg, av alle. Med tweet for tweet, eller? Hva sa du? Med tweet for tweet, ja. Mm. Nei, men lykke til, og så, ja, vi ses. Yes, vi ses. I dag skal vi tilbake til en meget spesiell date. Her ser dere, vet du. Her ser dere. Muchomas, her kommer da altså Sandra Lyng og Jon Arne Riise gående nedover. Og det er et legendarisk bilde, og han hadde fått seg ny Ferrari. Det har ikke du råd til, Vegard. Nei. Jeg har begynt å kalle det VG. Det er så jævlig. Jeg har sett på menyen hva de har, faktisk. De har quesadilla, de har nachos, de har El Gordo wraps, burritos. De som ønsker, meg selv inkludert, kan ta bildet utenfor Muchomas. Det er greit å ha i fotoalbumet. Ikke dekk for skilt. Det er lov å få umsving her, ikke det? Ja da, og det er ingen som ser at det er oss uansett. Se hva som skjer. Hva ser du til? Høye lønninger. Så ingen. Dette er jo på en måte våre fiender, da. Så her må vi bare oppholde oss ganske kort. Dette var jo da dørene Fredrik Skavlan har gått inn og ut i mange år. Sånn, helt til han en vakker dag plutselig sa, nå er det nok. Nå har jeg fått for lite penger lenge nok. Nå har jeg lyst på meg. Ja. Og hvor går man da, Morten? TV2. Helt riktig. Og det jeg da tenkte at vi skulle gjøre som en slags honnage nå, sjekke hvor lang tid det tar å komme seg ned til TV2 for å tjene litt penger. For rett og slett. Da stopper vi. Da er vi framme på TV2. Nei, dette er opera, faktisk. Der er TV2. Hvor lang tid tok det? 15 minutter og 24 sekunder. Det er faktisk ikke lange veien, og da tenker jeg at bare som en symbolsk handling til slutt, da har vi, jeg har ikke til alle, men jeg har til de største profilene. Hæ? Og da er det... Er det 500 kroner? Er det ekte? Det er ekte penger. Nei, gud, så koselig! Det er ikke fra din egen lomme, eller? Spandere. Storkar. Herregud, så koselig. Kjørte bussen. Herregud, 500 kroner er ganske mye. Fy faen, bare sånn. Nå er lei av de folka der, altså. Det er sikkert mest synesk. Pengene tilbake!